Velkommen, velkommen. Så hyggelig at vi så mange som står opp tidlig lørdag morgen. Tidlig og tidlig, men vi står opp lørdag morgen for å samles her i Guds hus. For dette huset det satt av til å møte Gud. Det fint. Det ikke et hus der vi selger ting eller gjør andre ting, men vi møtes her for å møte Gud. Det flott å ha et sånt hus, og at vi samles her i dag. Hjertelig velkommen, om du fra Norge, om du fra et annet land opprinnelig. Vi beriket med å ha mange som opprinnelig kommer fra et annet land. Så håper jeg du får med deg undervisningen, men først og fremst at du får møte han. At han får tale til deg med det han vil si deg på formiddagen. Gud snakker til oss hele tiden. Om det formiddag, ettermiddag, kveld, natt. Han ønsker å ha en relasjon med oss. Det det som å være frelst. Hjertelig velkommen. Vi skal starte med å be litt sammen først, og så skal vi synge en sang. Så blir det sånn at vi har et lovsangsteam med oss fra Myre, veldig hyggelig. Og så ekstra velkommen til Janet og Elaine. Veldig hyggelig å ha dere her igjen. Sist helg så hadde vi dåp. Og det å ha dåp er jo så flott. Først hadde vi dåp på lørdag, og så hadde vi jammen dåp på søndag også. Fantastisk. Når vi hadde dåp på lørdag, så hadde jeg invitert med en del venner. Jeg har en del venner som ennå ikke tror på Jesus. Og jeg sier ennå ikke. For Gud han taler alltid til folk som ikke er frelst. Og særlig når vi ber for dem. Da vet vi det, da har vi løftet på det. Jeg klarte ikke å la være, jeg måtte spørre dem etterpå. Er det noe som er ukjent, noe som er rart, så ubehagelig, noe dere reagerer på, så vil jeg gjerne høre det. I stedet for at dere går og snakker med hverandre. For da kan vi kanskje gjøre en endring på det. For vi er så vant til å være i lag her, og har det så fint å kjenne hverandre, både på det åndelige plan, og også på det menneskelige. Da fikk jeg en reaksjon som jeg syntes var så fantastisk. Men først så var det at det var uvant at folk ba. Når jeg begynner å be her fremme, så ber dere også. Ikke til meg, vi ber jo til han, ikke sant? Vi har alle kontakt med han når vi er her. Vi møtes for å møte han. Og det var uvant. Men det var ikke skremmende, for det spurte om. Er det skremmende? Nei, det var det ikke. Men det var veldig uvant. Ja, det forstår jeg. Og så var det fine. Det var sånn veldig fokus på Jesus. Tenk det. At det sier som oss. Det var et veldig fokus på Jesus. Hvis jeg kan være en person som går bort, og folk sier om meg, hun hadde et veldig fokus på Jesus. Da har jeg ikke levd forgjeves. Ikke sant? Og når vi får være et uttrykk for han, da gjør vi det vi skal som menighet. Dette er folk som enda ikke tror. Men det betegner et bilde av Jesus på lørdag. Og vi kjenner, og jeg kjenner når jeg sitter her, at jeg blir kritisk. Jeg lurer på, er det bra nok? Er vi profesjonelle? Får vi sagt det vi skal? Hvordan er det her? Gud taler til folk. Uavhengig av våres feil og mangler. Fantastisk. Han ønsker å tale til folk. Og jeg har et ord i Matteus 17, vers 8. Jesus går på fjelltur, og det er vi jo vant med her nord. Vi går på fjelltur. Og Jesus gikk også på fjelltur, i lag med vennene sine. Og da skjer det forunderlige ting, som er helt sånn ikke menneskelig forklarbart. Og Peter reagerer med å si han kan bygge hytte, for der kommer plutselig Moses og Elia. I lag med. De blir vel litt sjokkert og overrasket, og kanskje litt redde også. I vers 7 står det, Jesus gikk bort og rørte ved dem og sa, stå opp og frykt ikke, altså vær ikke redd. Og når de ser opp, i vers 8, men da de så opp, så de ingen uten Jesus alene. Hvis du kan ta med deg det, du trenger ikke noe mer. Jesus alene, det er det vi trenger. Og da vil jeg avslutte med det som på en måte er kjerna i det vi tror på. Det fikk jeg også sagt til de venninnene mine. Vi tror ikke på masse fortellinger og teorier og religion. Vi har en relasjon til skaperen. Og det er det det står om i Johannes 3, 16. Det kjenner vi. Johannes 3, vers 16. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn, den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal fortapes, men ha evig liv. Jesus alene.
Da det fint om vi får et par sanger, og så overlater talet til Elaine. Og unnskyld, jeg har ikke presentert deg. Du med til eller med for kynne? Så fantastisk. Jeg hilser på deg, men navnet forsvann. Britt Wenke. Jo, Britt Wenke fra Ibestad. Fantastisk, som nå bor i Seattle. At man kommer fra Seattle og hit, opprinnelig fra Ibestad. Det jo artig da, det jo fantastisk. Da gleder vi oss til å høre Britt Wenke og Elaine. Velkommen. Hjertelig velkommen, og takk for at vi får lov å være her. Jeg vet ikke om det var noen som ikke var i går, men jeg opprinnelig fra Ibestad, Nord-Ålnes. Det vet dere sikkert hvor det Så bare si litt om meg selv, så dere har litt bakgrunn. Så i 78 så reiste jeg over til Seattle. Det en litt sånn hollow echo-lyd. Litt, bare litt grann sånn. I 78 så reiste jeg bort over til Seattle på Bibelskolen, og der traff jeg Janet, og vi ble venninne. Og siden den gangen så har vi holdt kontakten, og så det drømmen har vært at vi skulle få være litt sammen oppe i Nord-Norge. Jeg vet om mamma og pappa, de hadde en sånn drøm om at Janet skulle komme nordover, men de fikk aldri oppleve det. Nå ser de ned fra himmelen. Så ser de oss i lag. Ja. Så, anyways. Så jeg bor i Seattle. Jeg gift med en amerikaner, og vi har 4 barn, og 3 barnebarn, og 4 til på vei. Så i slutten av mars så blir vi ha 7 barnebarn, så familien den plutselig så vokste den. Det ble mer og mer. Så jeg med i en menighet som heter New Sound. Det er enda litt sånn ekko her. Ikke en stor menighet, men det har blitt profetert over våres menighet at vi skal få være del av det som Gud gjør i Norge, og det som Gud skal fortsette å gjøre i Norge. Det har blitt profetert. Og så takk Gud for at jeg får lov å være representanten, i alle fall denne gangen, kanskje en annen gang så blir det flere, men at jeg får lov å være representant for våres menighet, og at jeg får lov å være med av det som Gud gjør i Nord-Norge, spesielt i Nord-Norge. For det blir profetert at det skal bli ild, og Gud skal sende ild. Det skal komme opp i flere plasser, og der er folk som ber for dere nå, som ber for de her møtene. Når jeg her og jeg sammen med dere, så menigheten ber, og det jeg som har tatt, liksom, tatt initiativet til å være sånn PR-person. Noen ganger så står det fast på ord og uttrykk på norsk, så Janet får hjelpe meg. men hun har liksom tatt initiativet, så der, og så møter jeg sammen med gruppa på mandagskveldene, og de ber, og vi har begynt å legge ut, vi legger kartet på gulvet, og så samles vi rundt kartet. Og så ber vi for de forskjellige landene og det som Gud legger oss på hjertene. For den tiden som vi lever i, så må vi virkelig begynne å ta autoritet over det onde i verden. Så husk at det er noen som ber for dere og ber for oss nå over i Seattle. Så vi har forbindelser, vi har connections. Så, men jeg tenker også litt sånn emphasis på Guds ord, og fordi at Guds ord er levende, og det er virksomt, og det står i Hebreerne 4:12 at Guds ord er levende og virksomt, og skarper enn noe tveget sverd. Det trenger igjennom helt til det kløver både sjel og ånd, ledd og marg, og er dommer over hjertets tanker og motiver. Så det er så viktig at når vi erklærer Guds ord ut i atmosfæren og så er det liv, det aktivitet, og det gjør også noe i våres innerst i våres hjerte, og det retter opp tankene våre, og det hjelper oss til å ha den rette innstillingen. Og Guds ord er så, jeg blir mer og mer glad i Guds ord. Og nå når jeg holder på å lese mye i den norske Bibelen, så jeg kan ikke fornye, men oppfriske det norske språket. Jeg vet ikke om det er rett uttrykket, men sånn at jeg ikke glemmer det helt da. Men jeg har vært så lenge i Amerika, og går jo mest på engelsk, men snakker norsk til barnebarna mine. Så.
Men jeg arbeider i eldreomsorgen i Seattle og håper å pensjonere meg snart. Ganske snart. Snarere enn snart. For jeg har bare lyst til å tjene Gud. Ikke det at du ikke kan tjene Gud. Du tjener Gud der du i arbeidet. Men jeg arbeider med de eldre. Og jeg tenkte på det at det er mange som har dement, kaller dere det vel på norsk. Men selv om noen har det, så Guds ord er så sterkt at det kan trenge gjennom det. Det trenger ikke å forhindre noen at ikke de har en relasjon med Gud. Og tenk på, jeg har skrevet ned, det var tre damer som jeg tenkte på. Det var en som hun brukte å synge. Når hun brukte å si Salme 19:15, og jeg må si det her på engelsk: "Let the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing in your sight, O Lord." Jeg har ikke skrevet det ned på norsk. Altså at la min munns ord og mine hjertes tanker eller være til behag. Ja, og det brukte hun å sitere, så hver dag så kom hun sånn, gående sånn, og så brukte hun å sitere det. Salme 118:24, hva det står der? Oh, this is the day. Dette er dagen som Herren har gjort, ikke sant? La oss fryde oss og glede oss i den. Og det brukte hun å si. Og så var det en dame som hadde, det var en dag så kom hun ut og så sier hun, hun visste ikke om hun hadde drømt eller om hun hadde en visjon eller hva det var, og hun hadde liksom gått ned en vei og var liksom redd eller noe, men så sa hun det at Gud er med meg. Gud er med meg. Jeg trengte ikke være redd for det at Gud var med meg. Og tenk, alle de her, de hadde dement, og de var ikke sant, du vet noe, de var ikke helt der, men når Gud kom og Guds ord, de hadde ikke glemt det, for de hadde gjemt det i sitt hjerte. Jeg gikk på en skole som i menigheten vår, så hadde vi en, over 4 år, så hadde vi noe som heter International School of Ministry, ISOM. Det kan hende de har det i Norge også, jeg vet kanskje ikke innen pinsebevegelsen, men kanskje i andre menigheter. Og vi hadde DVD, og så hadde vi jo lekser, og vi hadde jo eksamen og alt det der. Sånn. Så når vi studerte og sånn, så det hvert ord, hver bokstav, hver en del av en bokstav i Guds ord, det har en betydning. Det står at en tøddel, er det sånn det står det på norsk, at en tøddel, altså en del av Guds ord, det har en betydning. Hvert uttrykk, hvert ord, hvert navn, hver paragraf, det som er skrevet ned, det har en mening, det har en betydning, og Gud har plassert det der, fordi at det betyr noe. Og Gud har plassert ordet der. Vi skal se litt på Jabes bønn, Jabes, som vi sier Jabes. Og vi skal lese, det står i 1. Kroniker, bok 4:9-10. Jabes fikk mer ære enn sine brødre, og hans mor kalte han Jabes og sa, fordi jeg fødte ham i smerte. Jabes påkalte Israels Gud og sa, «Å, om du bare ville velsigne meg og utvide grensene mine, må din hånd være med meg, og må du holde meg borte fra ondt, så jeg kan unngå smerte.» Så ga Gud ham det han ba om. Og det er mye som vi kan lære når vi leser denne bønnen. Og noen ganger så tar det frem, tar denne bønnen, og så ber jeg den. Og jeg vet at det at vi kan oppleve det som Gud, som Jabes opplevde, at Gud han svarer på bønn. Så når vi tenker tilbake på Jabes bønn, så var det, ikke sant, for noen år siden, så var det en som skrev en bok, og det liksom har vært som, det var som om den bønnen var liksom gjemt inni der, i mange, mange, mange år. Så plutselig, så var det noen som liksom oppdaget den. Ikke det at den ikke var der, men ikke sant? Og så skrev han en bok om den, og så, jeg vet ikke om den blir bestselger.
Men så begynte folk å be denne bønna, og de opplevde Gud på mange mektige måter. Så når du leser i første krønikerbok, så, ikke sant, så har du de her stamtavlene som står der. Den fikk den sønn, og han var far til den, og så fikk de to døtre, og så fikk de to sønner, ikke sant? Så den ene stamtavlen etter den andre. Så det står da, Jabes, det var klart at han var etterkommer av Judas stamme. Og så kan vi liksom tenke at Esra, han sitter og skriver, ikke sant? Og så skriver han at Judas sønner var Perez, Hesron, Karmi, og så videre. Reaya fikk Jahat, Jahat fikk Ahumai og Lahad. Og så plutselig så er det som om Esra får en åpenbaring. Husk å skrive om han Jabes. Ikke for det han gjorde, men for hvordan han ba. Ikke sant? Han setter og skriver stammetavler. Og så plutselig så leser du det her, sånn midt innimellom. Det står at hele Bibelen og hele skriften, den er innånda av Gud. Og den er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning og til opplæring i rettferdighet. Så til og med når vi leser i stamtavlene, så er det ord til lærdom og til visdom. Så kanskje vi kan si at det var en sånn Helligånds øyeblikk, ikke sant? Eller en profeti, eller et kunnskapsord. Så midt i det daglige han Esra har sett og skrive, så har han denne opplevelsen, ikke sant? Så Gud minner han om at han må skrive det. Og sånn med oss, ikke sant? I hverdagen, i arbeidsdagen, uansett om vi er på skolen, eller vi er hjemme, eller vi er pensjonert, eller vi arbeider, eller vi er ute og går, ikke sant? Så har vi de her øyeblikkene, ikke sant? Hvor plutselig så Gud gir oss en åpenbaring. Og Gud plutselig kommer og så droppet noe ned i hjertene våre. Så en gang så, jeg vet ikke hvor det var henne, jeg husker ikke, men vi hadde hatt besøk av pastoren vår, hans bror og kona, de bor i Kansas City. Så de har ikke vært der på lenge nå, men de brukte å komme ganske ofte. Så plutselig en dag så tenkte jeg på Karen, og så hørte jeg bare, Karen, du trenger å skrive en bok. Jeg bare liksom, det kom bare helt som plutselig, og så tenkte jeg, hva skal jeg gjøre med det? Hva skal jeg gjøre med det? Er dette bare noen tanker som jeg har selv, eller er det inspirert av Gud? Så tenkte jeg, kanskje trenger Karen en stadfestelse, eller om at hun skulle skrive en bok, men jeg tenkte, ja, jeg skal nå ta sjansen, og så skal jeg nå skrive til henne på Facebook. Så fortalte jeg henne hva Trinta hadde hørt. Så tenkte jeg, skal hun bare ta sjansen og skrive det? Og så her er det hun sier når hun skrev tilbake, så sier hun, å min kjære venninne, hvilket ord i rette tid for mitt trette hjerte. Takk for at du var trofast og delte det som Gud ga deg. Dette med å skrive en bok er øverst på ønskelista mi. Og jeg trengte så sårt å få oppmuntring fra noen jeg setter pris på. Så bare en sånn tanke, ikke sant? Gud gir oss jo gode tanker, vi må jo tro det. Det står at alle gode ting kommer ifra Gud, ovenfra, ikke sant? Så når vi har gode tanker, så må vi tro det, så kan vi dele det. Og i går så var det var noen som sa, eller var det dere som delte, det var noen som hadde gått og banket på i dør. Jeg vet ikke hvor jeg hørte det. Og det var noen som, igjen av det, så var det noen som ble frelst, jeg vet ikke. Men det var bare noen som plutselig hadde en tanke at jeg skal gå og banke på den døra. Ja, jeg vet ikke hvem det var som sa det. Var det du? Men det var noe etter noe. Men så, når Gud gir oss sånne tanker, ikke sant? Så må vi tro at det er fra den hellige ånd. Og så må vi take action. Så vi må ikke være redde for å dele det. For vi vet at det er noen som trenger det ordet. Det er noen som trenger det. Noen som trengte å høre til det. Så hva var hensikten med at Gud fikk Jabes bønn inni mellom stamtavlen her.
Så han Esra, han måtte ha hørt om, han måtte ha hørt om han Jabes, hvordan han ba, og hva som skjedde når han ba til Gud. Og han måtte ha hatt en, Jabes måtte ha hatt en veldig innflytelse. For innimellom stamtavlen, plutselig så har du det her lille skriftstedet, og det står om han. Så står det at Jabes, han fikk mer ære enn sine brødre, men det står det ikke hvorfor. Det står ikke hvorfor han fikk mer ære. Så vi kan jo kanskje begynne å gjette litt, ikke sant, og tenke. Og hvorfor fikk han mer ære enn brødrene sine? Og, kanskje han var farmer, kanskje han var forretningsmann, hvem som vet. Men at han gjorde det med den største ærlighet. Kanskje han ga til de fattige. Kanskje han aldri hadde sagt et ondt ord om noen, bare gode ord. Kanskje han var hjelpsom, og kanskje han velsignet andre mennesker. Vi vet ikke, det står bare det. Så står det det at han påkalte Israels Gud. Han æra Gud. Og i 1. Samuel 2:30 så står det at hvis du ærer Gud, så vil Gud ære deg. Når vi ærer Guds navn, når vi proklamerer hvem Gud er, så vil Gud, hva Gud ser om oss. Det at han Jabes ble æret, det var ikke i navnet hans. For det betyr smerte, står det. Og hver gang noen sa navnet hans, ikke sant, så ble både han og de andre minnet på om at han var født i smerte. Men han ble æret, kanskje for hans karakteregenskaper. For de må jo ha sett noe. Det må jo være noe som har fått, ikke sant, noe som han har gjort, som han har sagt, eller som han ikke har sagt, at han ble æret. Så hvordan kan vi anvende det her til oss? I Markus 12:28 så står det: Jesus svarte ham, det første av alle budene er: hør Israel, Herren vår Gud, Herren er én, og du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din forstand og av all din kraft. Dette er det første bud. Og det andre som er lik det, er dette: du skal elske din neste som deg selv. Det er ikke noe annet bud som er større enn disse. Så hvis vi av hele vårt hjerte, det er det første bud, vi skal elske Gud, vi skal ikke prøve å gjøre så mye, men vi skal elske Gud. Først og fremst så skal vi elske Gud med alt det vi er og med alt det vi har. Og så skal vi elske de rundt oss, slik som vi elsker oss selv. Og vi har de karakteregenskapene. Så sant, når vi ærer Gud. Og det vil bygge karakteregenskaper. Du vil leve et ærefylt liv. Og jeg tror at han levde et liv som var fylt med kjærlighet til Gud. Og jeg tror han elsket Gud over alt annet. Så på grunn av det, så visste han at han kunne påkalle Israels Gud. Så sier han Jabes: å, om du bare ville velsigne meg. Å, om du bare ville velsigne meg. Du kjenner når du leser det, hvis du begynner å meditere på Guds ord, og liksom tar bare kanskje den setningen, når du begynner å tenke og meditere på Guds ord, så kjenner du det som du kjenner lidenskapen i det, ikke sant? Sinnsbevegelsene i de ordene. Å Gud, om du bare ville velsigne meg. Det er ikke noe magisk bønn, men det er et uttrykk. Og det er et uttrykk fra hans hjerte til Guds hjerte. Om du bare ville velsigne meg. Han visste hvem han kunne be til. Jabes visste hvem han kunne be til.
Och för det att folk såg det, att han levde ett ärofyllt liv, att han påkallade Guds namn. Och det, jag känner det som genom alla de sångarna som vi har sungit här både igår och idag, och jag känner det att dockers hjärta, våres hjärta, uansett hur vi kommer från, det är den längseln i oss, är det sant? Att vi må ha den här djupa relationen med Gud, och att vi må gå framöver och djupare och höjare med Gud. Och jag tror att det är alla våres önskan. Jag tror att han Jabes, jag tror att han var allerede välsignad. Jag tror att för det att inte sant, när du läste så du känner det att han var allerede välsignad, men han ville ha mer av Gud, ville ha mer av Guds välsignelse. Och det hördes nästan ut som en utfordring till Gud. Åh, om du bara ville välsigna mig. En god far, han nekte inte sina barn något gott. Han nekte inte sina barn välsignelse. Och det är viktigt att vi välsignar barnen våres och familjen våres. Och att vi välsignar i forskjellige anledningar. Bibeln säger mycket om välsignelse. Gud välsignar sitt folk, folk välsignar Gud. Vi har blivit befalt om att välsigna Gud. Psalm 103:1. Min själ av Herren och allt som i mig är, lov hans helige namn. I femte Mosebok så kan du läsa om Guds välsignelse. Jag är samman med gruppen på mandagskvällen. Och vi har möttes par år, kanske mer än något sånt. Och bedd och pratat och lite sånt forskjellig. Och vi följde att vi måste komma oss utanför de fyra väggarna av menighet, alltså av bygget, inte sant? Outside the four walls. Och vi kände det att vi kunde inte bara sitta inne och vara välsignade, inte sant? Vi följde att vi måste ut och göra något. Så vi började att gå till forskjellige hus, vi snackade med folk och så vi gick in i hjemmen deres, og så velsignet vi hjemmen. Og vi ber liksom en bønn og en renselsesbønn. Og så ber vi, og så leser vi forskjellige skriftsteder, og så ber vi. Når du ber Guds ord, så du kan ikke gå galt da. Det er ikke sant, når du ber Guds ord, så det er kraft i det. Så vi tar Guds ord, så leser vi det, og så ber vi liksom inn til det som vi har lest. Og så ber vi over familien, barn, eller uansett hvem som bor der, om det bare den som liksom eier huset og den som betaler husleia. Ikke sant? Og så ber vi over dem, og så hvis Gud gir oss ord over dem, og vi har gjort en hel masse sånne, vi kaller det for husvelsignelser, og vi ser det at Gud bruker det. Gud velsigner de, og vi blir så velsignet når vi går. Men det at vi måtte liksom komme ut, ikke sant? Vi er så fylt opp av Guds ord, alle sammen. Vi er så fylt opp av Guds ord at vi må liksom få det ut. Så det har vært en velsignelse. Og så går vi også ned på, der er en misjon i Seattle som heter Livets Brød Misjon, og det er en misjon for de som ikke har noen plasser, de som bor på gata. Ikke sant? De har en bag, det er alt de eier. Og så kommer de inn der om kvelden så de får være over natta. Så det er et program, ikke sant, så de prøver å få dem trene opp, og ikke sant, at de kommer på rett kjøl, som vi sier. Men vi går ned en gang i måneden, og det er, du har et rom med 50, mellom 50 og 100 menn, av og til så er det en dame der, men det her er en misjon for menn som bor på gata. Så har du et rom der med alle de her mennene, og det er en fantastisk misjonsmark, men vi får lov å komme der, og vi får lov å velsigne dem, og vi får lov å be for dem, og noen ganger så er det litt det er litt vanskelig, for de er ikke bestandig så åpne, men Gud har liksom begynt å
ikke sant, break the ice, bryte, altså at vi får kontakt med dem, og at vi får lov å be for dem, og de kommer opp, og så mange av dem frelst. Mange av dem frelst. Selv om de ute på gata, de vittner, og så. Det er litt av en opplevelse. Så mandagskveldens gruppa vår, vi vet ikke hva som neste steg i det som vi skal gjøre, men det at vi har fått lov å gå inn i mange, mange hjem. Vi har drøm om å gå inn i forretninger, government, i regjering. Det skal være et, det er noe som heter Davids telt, som de skal ha ned i Olympia, som hovedstaden i Washington. Og der setter de opp et telt, og så har de tilbedelse og lovsang og bønn 24 timer i døgnet, og det skal de ha i to vekker. Så sist så var jeg var ikke med, men gruppa, de andre i gruppa, de var med der, så vi får gå ut, og så utenom de fire veggene, ikke sant, å få være med på noe. Så vi får lov å gå og velsigne. Vet velsignelsene, de kan komme på mange måter. Det trenger ikke være det kan være helt andre måter, for det er Gud som velger hvordan han skal velsigne oss. Det er alt om ham, ikke om oss, men det er om Gud. Mange ganger så kan velsignelsene, de kommer i de små ting som vi gjør, ikke sant? Det trenger ikke å være det store. Da jeg snakket om de der tre damene i begynnelsen, jeg husker den dagen hvor Esther kom og sa til meg at Gud var med meg. Det ble en sånn stor velsignelse for meg den dagen, at tenk, denne dama som ikke vet mye, ikke sant, men det at Gud var med meg. Så velsignelsene kan komme i det store, det kan komme i det små, bare i det helt enkle, at vi får være til velsignelse. Så videre så sier han Jabes om at du ville utvide grensene mine. Ja. Om du bare vil velsigne meg og utvide grensene mine. Det står ikke hva slags grenser. Så vi kan begynne å gjette igjen. Vi kan begynne å tenke, hva slags grenser er det han tenker på? Hva hadde det med eiendom å gjøre? At han var farmer? Vi vet ikke. Det står bare det at han må utvide grensene mine. Jeg tenker på det at vi kan ha innflytelse. Ikke sant? Vi kan be at Gud, må du utvide grensene mine, dere på Stokmarknes. Hvordan kan Gud utvide grensene deres her på Stokmarknes? Jeg tenker på en dame i menigheten. Hun er misjonær til Taiwan, og hun arbeider med det er så mye abort i Taiwan. Jeg tror det må være det landet som har mest abort, jeg vet ikke, men det er så vanlig at det. Så de har en misjon der som heter Ray of Hope. Og denne dama, du kjenner Juanita Hibbard? Kjenner du? Ja, kanskje du har hørt navnet. Men de har et hjem, og de tar inn de her unge jentene som har blitt gravid. Og så hjelper dem at de ikke skal ha abort. Og så mange av de barna, de blir plassert i barnehjem, og det er sikkert mange som har kommet til Amerika, og kanskje andre land, det vet jeg ikke. Men denne dama, Juanita, hun har en fantastisk innflytelse i det her landet. Fordi at det må komme ovenfra, ikke sant? Ifra hun har fått inngang inn til skolene, og inn til sykehusene, og inn til de som er kanskje i styret for byen, og i forskjellige, de som er high up, så vi sier, har hun fått innflytelse til å komme og fortelle dem, og prøve dem å forstå det, at abort er galt. Og hun hadde en helt fantastisk innflytelse. Så det sier at Gud kan utvide grensene våre, ikke sant? Dere som menighet, Gud kan utvide grensene deres her på Stokmarknes.
ikke bare hjemme, ikke bare familien, men i forretningene, i styret, i kanskje bystyret, på sykehuset, på skolen, at dere kan ha en innflytelse her og innvirkning. For det at dere vil gjøre Guds navn kjent her på Stokmarknes, ikke sant? Og dere kan begynne å be, og dere gjør det kanskje også, helt sikkert. Men begynne å be, what's the word? Intentionally? Med hensikt. Med hensikt at hvordan kan vi ha innflytelse på skoleverket? Ikke sant? Venninna mi som jeg bor hos i Harstad, når jeg er her, hun arbeider i skolen i Harstad og er som assistent til læreren. Hun sier at det er veldig vanskelig i skolen, i de offentlige skolene. Der er utfordringer som er så store. Så hvordan kan dere ha innflytelse på skoleverket, i forretningene? Så begynne å be med hensikt, Gud, hvordan kan vi ha innflytelse og velsigne dem, og sånn at ditt navn blir opphøyet. Så det kanskje tar dere utenom de her fire veggene, ikke sant? Det står jo det i Guds ord at vi er lys, ikke sant? Vi er lys, vi er salt, vi har innflytelse, ikke sant? Når vi går ut, ikke bare Gud gjør meg til et lys, men Gud, jeg er et lys når jeg går inn på butikken, når jeg går inn på skolen, når jeg går på arbeidet. Jeg er lys og salt, jeg har innflytelse, jeg har innvirkning. Er det sant? Når vi kom på flyplassen, venninna mi Harstad, og hun tror, men hun trenger å komme litt videre. Men for noen av oss er det som en prosess, ikke sant? Så sier hun til meg, så sier hun, du må helse de der to damene, så hun mente jo Jane og Janet og Elaine. Så sier hun, de var så fine, de der damene. Det var sånn liv rundt dem. Det var sånn lys rundt dem. Hun kjente at de har den hellige ånd. Hun kjente bare atmosfæren, og vi stod bare på flyplassen og pratet litt. Så det hadde sånn innvirkning. For det at vi er lys, og vi er salt, og vi har den hellige ånd i oss, så har vi innflytelse. Vi har det. Gud kan åpne vei for oss, for dere, dersom vi ikke tror at det er noe vei. Når vi begynner å be med hensikt, ikke sant, for kommunen og for de som bor her, og for skolene og alt det, Gud kan åpne vei. Utvid betyr overflodig forøkelse. Så vi kan be Gud velsign det som vi gjør. Gud velsigne mitt arbeid. Og dere kan gå ut og velsigne forretninger. Dere kan gå ut, altså gå og legge hendene på bygningen. Gå rundt bygningene, ikke sant? Gå rundt skolene, gå rundt sykehuset, gå rundt kommunen i de forskjellige forretningene. Gå rundt. Og hvis det er forretninger eller noe som ikke har den rette ånden, eller at det er forretninger og forskjellige plasser som ikke gjør noe som er godt, så be om at Gud må bare bringe dem ned, og at den skal slutte å eksistere. I Seattle, der er det mye sånn human trafficking. Ja, ok, menneskehandel. Mm-hmm. Og jeg skal si deg at det er i nabolaget. Dersom jeg arbeider rett ut, ikke sant? Her er våres innkjørsel, og så neste innkjørsel, der var det hus, eller en sånn massasjeklinikk. Ja, hva som foregår der? Sånn er det. Til og med i Seattle, der er mye sånn menneskehandel, som du sier det, ja. Så du kan gå rundt bygningene, gå og be. Med hensikt. Ja. Og Gud har gitt oss autoritet. Gud har gitt oss
Ja, vi kan gjøre det. Der er ukjente ting fremfor oss, men jeg tror det at vi, der er en forventning i oss, noe inni oss som lengter etter å gjøre noe mer. Men ser han Moses, han var skremt for å gjøre det som Gud hadde kalt han til, og han sa, Moses sa til Gud, hvis ikke du går med meg, så går ikke jeg. Dette er ditt folk, Moses. Jeg går ikke alene. Han Jabes han ba, og at din hånd må være på meg, må være med meg. Så når vi går, så vet vi det at Gud, vi kan ikke gjøre det her i oss selv. Hvis ikke din hånd er med meg og med oss, så går vi ikke. Vi går ikke, men vi går i tro at din hånd, du er med oss, du har lagt din hånd på oss, og da går vi, da kan vi gå ut på Stokmarknes, da kan vi gå rundt bygningene, da kan vi gå rundt skolene, da kan vi gå rundt kommunen, og da kan vi gå rundt de her forskjellige forretningene. Når vi vet at de han er med oss. Gud han sa til han Josva, frykt ikke, jeg er med deg. Og Esther, dronning Esther, hun sa, hvis jeg da skal ødelegges, så skal jeg ødelegges, eller rettere sagt, altså omkomme. Men hun gikk i tro at Gud var med, og at hun skulle gjøre det hun skulle gjøre. Men så er det det at når vi ber av Gud, utvid grensene mine, å Gud, jeg vil ha innflytelse, jeg vil gjøre det og det og det, ikke sant? Så er det et ord som begynner med A, arbeid. Det blir å ta tid. Det blir å ta ressursene våre, anstrengelser, penger, søvn kanskje. Men jeg tror det at vi som Guds folk, det gir oss energi, ikke sant? Selv om det tar alt det vi har, ikke sant? Det tar vår tid, det tar arbeid, og både det ene og det andre. Men for det at vi har Gud, for det er Guds hand på oss, det er han som gir oss styrke, så gjør vi med det med glede, og vi blir så fylt opp av Gud. Og det er givende å være Guds tjener. Det står i Salme 138,7, det er Guds hånd som er med oss. Vi må ha Guds hånd til å lede oss. Og Jabes han var klar over det, at hvis ikke Guds hånd var på han, så kunne han ikke stå. Han visste det at han måtte ha Guds hånd. Hvis de velsignelsene skulle komme, så måtte Guds hånd være på han. Til slutt så sier han Jabes, Gud, hold meg borte fra ondt, fordi jeg vil unngå smerte. Og Jabes han var klar over det at når Gud begynte å velsigne han, når Gud begynte å utvide grensene, og han begynte å ha mer innflytelse, så kunne der komme fristelser, ikke sant? Så sier han til Gud, Gud hjelp meg så jeg ikke gjør et dårlig valg, eller tar bestemmelser som ikke er fra deg. Jeg vil ikke forårsake smerte, hverken ikke for meg eller for andre. Og han Jabes han var klar over det at han ville komme til, det ville komme tider hvor han var sårbar. Og det kan jo komme for oss også det. Det er stunder og tider hvor vi kanskje er utslitt, både fysisk og mentalt. Vi har så mange ting som vi tenker på, at vi glemmer å forbli Jesus. I går så hørte vi det at fokusere på Jesus, ikke sant? Alle sangene som vi sang både i går og i dag, det er Jesus. Men noen ganger så kan det bli sånn at vi er sant at vi blir utslitt. Og da vet vi at fienden prøver å komme inn, ikke sant, dersom vi er svag. Og da må vi si, å Gud, ikke sant? Jesus han lærte oss å be. Han sa, led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. Gud, hold det onde borte ifra meg, for nå er jeg så svak. Men jeg vet at du er med meg, men hold det borte, så ikke jeg forårsaker noe Som ikke er rett, som ikke er av deg. Og så står det at Gud, han svarte han Jabes, han ga det han ba om.
Ikke sant? Og jeg tror at i hver av oss, i den enkelte av oss, i menigheten deres, så det er noe som ligger nede i hjertene våre. Det er en lengsel etter noe større. Det er en lengsel etter mer, og gjøre mer for Gud. Og det er noe som ligger der, det er noe som liksom ligger og venter, og du venter og venter på det her, og noe som du ønsker å se skal bli oppfylt i ditt liv, i familien, i menigheten. Så vi må huske på at alt er mulig for Gud. Alt er mulig for Gud. Og så står det i Salme 138 at Herren skal fullføre sitt verk i meg. Ikke i oss selv, men det er Herren, det er Gud som skal fullføre det. Og jeg tror det at Gud vil gi deg det som du lengter etter. For det at det er Gud som har lagt det ned i hjertet ditt. Hvis det er en drøm, og vi har alle noe som vi... Gud, jeg ønsker å se det her. Jeg ønsker å se den frelse. Jeg ønsker å se at du skal gjøre noe der. Jeg ønsker at du skal, ikke sant, arbeide der. Det er noe som ligger der. Men noen har vi kanskje liksom bare lagt bort den drømmen. For det er liksom, du har ventet. Og du har ventet. Og du har ventet. Og noen ganger så kanskje at drømmen blir knust. Ikke sant? Du hadde håpet på at det skal skje. Du hadde håpet på det. Og så var det noe som det ble liksom knust. Men det ser vi at Gud har lagt det ned i hjertet ditt. Så skal han fullføre det. Så jeg oppfordrer deg i dag til å ta opp den drømmen. Bare ta den opp. Ta den ut og si her Jesus. Så kanskje vi kan reise oss opp og så... Tusen takk, Britt Wenche, for det du har delt med oss ifra Guds ord. Veldig, veldig flott. Og så var det så fint å få handle på det helt sånn konkret rett etterpå, så veldig bra. Det er lunsj. Etter lunsj så får vi høre ord ifra Elaine, ikke sant? Det var akkurat så det var noe mer jeg skulle si, men det var det nok sikkert ikke siden jeg ikke kom på den. Så da får vi bare glede. Så jo, det var faktisk det at hvis noen andre kjente på ting når de satt her, at det er faktisk en drøm jeg har hatt. Det er noe som jeg har gitt litt opp. Det er noe som jeg ønsker å komme til Gud med. Så kan du stanse igjen, og vi trenger jo ikke å be kjempelenge, men vi kan jo be til Gud i lag før vi går til lunsj. Så vil du det, så stanser du igjen. Etter lunsj gleder vi oss til å høre Elaine og er sammen videre utover dagen. Ja. Vi kan jo si at det er neste i kveld også. Ja, klokka 7 i kveld. Takk skal du ha, Esther.